Ja, du kan da kjevlinga. Ja. Klager nå på at du blir for tjukk. Jeg har ikke ord om det. Nei, jeg har ikke ord. En jul. Ja. Hvem er det programmet hørte jeg? Ja. Nå tar vi med meg. Da må du gå inn i kjøleskapet. Han følte meg en hel dag. Vi dro så opp i bygget i norske foreninger også. Nei, jeg er ikke blandet. Det er tid at han har tatt meg i bakgrunnen på Israel også. Hæ? Radio, NRK. Hva er det? Ja, ja. Hva er det? Ja, det er jo bare nedskrittet i det her. Du skal ikke spare på det her. Osten også, ikke spare på han heller. Nei, det må være litt sånn. Jeg har litt ut på kanten nå. Ja, de kommer nå inn i noe, du bretter dem inn, så det har jeg ikke noe for å si. Her. Men du må bare hive osten i kjøla med en gang. Er ikke rett? Ja. Og så får jeg inn igjen. Du må ta en prøvesmaking her. Ja, må ha en prøvesmaking. Ja, må ta bare sånn. Ha en prøvesmaking. Jeg skal finne en. Ja. Er stær noen her? Åh, det var jo en fin. Det var jo en fin. Det var den. Ja, mamma, det var jo akkurat sånn som du brukte å sette. Ja, ja, ja. Tror du ikke jeg kan bespake, mamma? Jeg stod og så på den, men jeg orsker ikke si noe at jeg synes den var tjukt. Du er bare med i mat? Ja. Jeg er kanskje knipen når jeg setter meg underplasser. Her skal vi teste noe nytt. Ja, det er også. Det er jo så billig, vet du. De er ikke så gode til ting. Er det her godt? Ja, du er ikke velkommen. Men det er jo litt smak av den her, for den er jo mørk. Ja, ja. Kjør en bit da. En på den igjen her som smak. Ja, må du teste til. Da tester vi verdens første lefsa med kokosjokolade. Det var, det var jo snadder. Det var jo kokosjokolade, brunost, vanlig smør, og kanel. Lefsesmør, kanel og sjokolade. Jo. Kanskje bedre sjokolade også. Ja, det er klart. Det er ikke noe mye smør på det. Ha islandsjokolade neste gang. Det er ikke så mye smør, men du vet det.